Det ett område innenfor dette feltet som jeg har spurt om mange ganger, jeg kommer til å spørre mange ganger om igjen, og om igjen, og om igjen, og det hvorfor så vel grønne som røde sosialister ikke kan akseptere at de av oss som vil det, velger noe annet enn den kommunale tjenesten. Jeg skjønner ikke, jeg kommer aldri til å forstå det. Det ingen som tvinger noen til å bruke private tjenester. Alle som ønsker offentlige tjenester kan få offentlige tjenester. Hvorfor kan vi ikke da ha det lille supplementet? Det lille supplementet som gjør at det offentlige blir bedre og bedre som følge av den inspirasjon som de private gir. Jeg har en bekjent, en LHBT-er for øvrig, som, jeg har det ikke lenger nå, men han fikk ALS. Det en forferdelig sykdom. Du drukner rett og slett i egen kropp. Og jeg tenkte på han når han lå der. Han fikk kommunale tjenester. Han var meget fornøyd, og det fungerte utmerket. Men tenk om han som lå der og nærmest forsvant fra den ene dagen til den andre, hadde kommet i konflikt med de som skulle hjelpe han, eller vært misfornøyd, og ikke hadde den lille siste muligheten til å få fred i sjelen ved å kunne si, vet du hva, nå får jeg noen andre som kommer og hjelper meg. Jeg har 8 dager igjen å leve. Nå vil jeg at noen andre enn de som her nå skal hjelpe meg. Hvorfor skal man ikke kunne få den muligheten? Hva har de gamle gjort? Hvorfor skal de straffes på denne måten? Og bare det å ha muligheten har en stor verdi. Det ikke sikkert alle behøver å bruke den muligheten, men det å vite når du ligger der, at du har en liten ekstra sjanse til å få tilbake verdigheten, fordi du kan velge noen andre, hvorfor skal vi frata de gamle den muligheten? Jeg skjønner at fagforeningene ikke ønsker konkurranse, men jeg mener faktisk at det lumpent overfor de ansatte, at ikke de kommunalt ansatte får lov til å bevise at de kan være best. Og det jo først når man har en konkurranse at de kommunalt ansatte kan virkelig skinne. Tenk om vi hadde sagt at vi bare skal ha ett parti i denne salen. Nå tror jeg det i og for seg hadde vært ganske effektivt en stund. Men jeg tror hvis det bare satt høyre folk her, så tror jeg selv vi hadde blitt dårligere. Jeg tror høyre folk blir bedre politikere fordi vi konkurrerer med Arbeiderpartiet. Og vi skal tåle det. Så, velgere, reis dere nå mens dere kan. Hvis ikke, kan dere ende i sosialistenes jernseng uten mulighet til å bestemme over eget liv. Takk.